på plass. Jeg håper dere hadde en hyggelig lunsj. Vi har nå kommet til et punkt som vi gleder oss til. Fordi vi har bedt å få to politiske kommentarer knyttet til nettopp denne utfordringen. Er det et problem, og hvilke utfordringer har vi knyttet nettopp til gutters rolle, gutters situasjon fremover, og endringene vi ser i arbeidskraftsbehovet. Og først ut er Mathilde Tybring-Gjedde, som er stortingsrepresentant for Høyre, og medlem av Stortingets utdannings- og forskningskomité. Hun har dessverre ikke hatt anledning til å høre alle de foregående innleggene, men vi gleder oss uansett til å høre deg. Vær så god. Takk for invitasjonen. Jeg ble utfordret av Hanne til å tenke fritt og kreativt. Så da jeg fikk tilsendt sånn her regjeringsflak, så bare tenkte jeg at det skal jeg faktisk unngå. Så jeg kommer ikke til å ranse hva regjeringen har gjort, og det tror jeg er lettelse for alle. Jeg tror jeg heller skal prøve å reise til noen mer sånn tanker jeg har, særlig fordi jeg jobber innenfor utdanningsfeltet, hvor vi da nå har fått første de rapportene fra Stoltenberg-utvalget, og nå fremover nettopp med kanskje særlig tanke på gutta i skolen, og hvorvidt gutta faller utenfor. Utgangspunktet mitt i disse diskusjonene har vært at valgene vi tar som enkeltmennesker, enten hva vi ønsker å studere, hva vi gjør, altså hvem vi gifter oss med, hvordan vi etablerer oss, hvilke ambisjoner vi har, at det vil aldri være frikoblet fra sosial, kulturell eller biologisk kontekst. Så alle valgene jeg tar er nok påvirket av mammas sykepleier. Jeg var veldig opptatt at jeg skal være bra med skolen, følte meg opp på leksene. Selvfølgelig påvirker det hvem jeg blir, hvilke ambisjoner jeg har. Og det å være kvinne påvirker meg. Det å ha de vennene jeg har påvirker meg. At vi aldri løsrevet fra de fellesskapene vi er en del av. Men det betyr fremdeles ikke at de valgene jeg tar ikke er frie. For jeg tror det var et grunnleggende prinsipp må være at frie mennesker har heldigvis fellesskap og tradisjoner som former hva vi ønsker å gjøre, hvilke valg vi tar. Og jeg tror ellers ville friheten vært ganske slitsom, for vi ville ikke hatt noen rettesnorer. Men det betyr ikke, selv om det er mitt utgangspunkt, at jeg ikke ser at et kjønnsdelt utdanningsvalg og arbeidsliv er et problem, for det mener jeg det er. Og det er både fordi jeg tror at kjønn blir en klar barriere mot å ta frie valg, for eksempel at det er høyere terskel for en 15-åring og begynner helsesosial, hvor det på en måte er en gutt, hvor det da er liksom bare jenter i den klassen. Så det blir faktisk en reell barriere. Men også fordi at vi ser at det kjønnstradisjonelle utdanningsvalget bidrar til å opprettholde forskjeller i lønn, arbeidstid og arbeidsbelastning. Og det er også veldig dårlig utnyttelse av menneskelige ressurser. Se bare på privat sektor, at det er så mange kvinner der. Et problem, et stort problem for privat sektor. Fordi det er da 50% av befolkningen som er i mindre grad inkludert. Og selv om kjønn og det at jeg er kvinne kun er én faktor, så betyr det likevel at jeg har et annet perspektiv enn det mange menn har. Så jeg har vært lenge i arbeidslivet for å legge merke til at det har en betydning. Og det er viktig at man da har et mangfold i alle yrkesgrupper. Den diskusjonen hadde vi også veldig mye. Jeg var med Unge Høyre og var mer sånn prinsipielt i om pappakvoten. Så var det tilbake til at man tar en ganske rasjonelle valg. Hvis det er lønnsforskjeller mellom mor og far rundt det stuebordet, og de bestemmer seg for at mor er mer hjemme og tar ut mer større del av permisjonen. For det rasjonelle valget stammer ut fra hva slags utdanningsvalg man tok man da 15, 16, 17, 18. Og hvilken sektor man eventuelt jobber i. Så det er det å starte tidligere og se på kjønnsforskjellen i skolen er ganske avgjørende for de fleste diskusjoner som vi har. Og da er det de store sammenhengene som jeg synes Stoltenberg-utvalget nå setter søkelys på, som er veldig interessant. Det ene er at når gutter er blant de mest, altså de er størst andel av de lavpresterende elevene, det er gutta. Og så er ikke det noe nytt, så det kan godt være at Camille Stoltenberg var innom det, men jentene har jo vært bedre eller flinkere i gåstegn enn gutta siden 1913. Altså, det har alltid vært kjønnsforskjeller i skolen, så det har vært ganske stabile i 100 år. Men det vi ser helt tydelig er at det å falle bak, det å sitte bak seg i klasserommet og oppleve skolen som en arena for nederlag, det vil ha mye større konsekvenser i årene fremover. Digitalisering og automatisering, det påvirker alle yrkesgrupper, men det er noen grupper som er mer utsatt enn andre, og det er mannsdominerte grupper. Jeg bare nevner noen. Det er ufaglærte med svake grunnleggende ferdigheter.
Det er ofte de som har svak tilknytning til arbeidsplassen gjennom kortvarig engasjement eller tilkallingsvakter. Det er ofte mannsdominerte yrkesgrupper. Du har en gruppe unge som kun har studiekompetanse. Kanskje de har fått seg en jobb på den lokale bensinstasjonen eller klart å få en fot inn, men opplever at kampen om de ufaglærte arbeidsplassene den blir mye, mye tøffere i årene fremover. Og den siste gruppen, som er ganske mange yrkesgrupper, det er de som har kanskje et fagbrev, men opplever at det begynner å bli utdatert. Altså, det er ikke slik at jobber forsvinner, men det er arbeidsoppgaver som endrer seg, og da må de få påfyll. Og det er en del sektorer som opplever de endringene i veldig stor grad, men det er dessverre også de sektorene som har minst tilbud om etter- og videreutdanning og kompetansepåfyll. Vi vet for eksempel at kvinner i offentlig sektor, innenfor helse, læreryrke og så videre, har fått veldig stor satsning på etter- og videreutdanning. Men i bygg og anlegg og så videre, så ser man med varehandel, så har det ikke vært det samme tilbudet. Så er det noen som avfeier kjønnsproblematikken med å si at ja, men gutta kommer jo etter, men de ser at kjønnsforskjellene de reduseres senere i utdanningsløpet. Og det er jo flott det, men problemet er jo at man har tatt valg mye tidligere. Man har ofte tatt valg da man var 15 år. Og det som OECD er veldig tydelig på, som er interessant, synes jeg, er at kjønnsforskjellen i oppnådd utdanningsnivå i Norge samsvarer med elevens forventninger til utdanning når de er 15 år. At jenter, 15-årige jenter, har mye høyere forventninger til og ambisjoner for sin utdanning enn det gutta har. Det er klart det forplanter seg. Og det som har vært veldig interessant for oss, særlig innenfor utdanningspolitikken, som skal reise denne problemstillingen, har vært at det er egentlig et nybrottsarbeid. For veldig mange av de hypotesene vi har, som vi lett kaster ut oss i denne debatten, det viser seg at det ikke stemmer. Starten med de første rapportene, som var et kunnskapsgrunnlag fra Stoltenberg-utvalget, de viser at biologisk modning, evne til selvregulering, at man ikke har noen konkurransepreget aktiviteter på skolen, som påstander om at det er årsaken. Det er egentlig et veldig bredt forskningsgrunnlag for å si det, det er ganske tynt. Foreløpig er det få studier som viser at lærerens kjønn har så mye å si. Det er en rollemodellseffekt, men det har ikke vært avgjørende. Fysisk aktivitet har ikke hatt så mye resultater for karakterene. Det har kanskje gjort noe med atferdsproblemene, men ikke så mye med resultater. Så det er litt sånn nedslående for oss politikere som gjerne skal ha hatt liksom to streker enn et svar og gå inn i denne diskusjonen. Men jeg tror det er noen ting som vi ønsker å se på fremover. Det ene er at når vi forsker på nye tiltak som innføres i skolen, så må også kjønnsperspektivet være en del av det. Det har man ikke gjort tidligere, man har ikke så mye følgeforskning som ser på kjønn. Det andre er at vi må forstå at noen tiltak kan motvirke hverandre. Et eksempel er tidligere skolestart. Nå har jeg et helt utdanningskomité, og alle nå er positive til at foreldrene skal selv kunne utsette skolestarten for sine barn. Man kan godt være en større diskusjon om det. Men de rapportene vi har så langt tyder på at det faktisk har negative resultater for fullføring av grunnskolepoeng. Selv om man skulle tro at det var bedre for disse elevene. Og det samme er debatter om kjønnssegregert skole, at det faktisk kan være at det gjør det bedre på noen områder, men skolen har et bredt samfunnsmandat, og det kan være andre ting, som sosial modning, som forverres. Det er en nyansert bilde, men jeg opplever ofte at debatten kan bli litt ensporet. Nå har jeg litt dårlig tid, men jeg skal peke på de områdene. Det ene er å ha følgeforskning. Det andre er at jeg er veldig skeptisk til de som mener at gutta som sliter på skolen, eller jenter som sliter for den saks skyld, at der skal vi stille mindre krav, så skal de få lov til å gjøre alle andre aktiviteter enn noe som er på en måte pedagogisk begrunnet. Det dukker opp av og til i debatten. Men det vi egentlig ser er at er det noe som viser seg i undersøkelse til undersøkelse, så er det at forventningene læreren og skolen har til gutta er mye lavere enn de har til jentene. Og det samme ser man på de som har spesialundervisning, og der er gutta overdominert for de som har spesialundervisning. At man har veldig lave forventninger til disse elevene, og at veldig ofte så er spesialundervisningen gjennomført av en ufaglært assistent. Det er klart at det også bidrar for å ikke løfte gutta som er mest lavpresterende gruppen. Hvorvidt det er noen pedagogiske metoder som kan funke bedre for gutta, jeg var på en skole hvor man brukte VR-briller i matteundervisningen, som skulle redusere distraksjonsmomentet og gjøre at det ble mer spennende, mer konkurransepreget. Noe forskning tyder på at det kan være bra for gutta.
jeg tror du har en, jeg tror vi kan prøve ut veldig mye i det liksom, i skolen, i det pedagogiske repertoaret, på å finne ut hva som kan gjøre at vi treffer gutta bedre. Noen forskere tyder på klare rammer, veldig god kontakt med foreldre, og det særlig viktig for motivasjonen til gutta. Kjønn ikke det eneste her. Det mange av disse tiltakene som også fungerer for jenter, og ofte så sier vi at sosial bakgrunn har veldig mye å si i skolen og skole, altså foreldrenes utdanningsnivå, og det har det. Men det noe som tyder på at vi i større grad klarer å løfte jenter som har foreldre med lavt utdanningsnivå, enn vi klarer med gutta. Og det er urovekkende. Så helt siste poeng. Nå er vi i gang med fagfornyelse i skolen. Vi skal endre alle læreplaner. Og da må vi gjøre noe med dette arbeidslivsfaget på ungdomsskolen. Jeg har vært på den eneste skole sammen med noen elever som fornøyd, heller ikke lærere. Det ofte det faget som kuttes ned på når man trenger tid til alt annet. Og jeg tror der har vi veldig mye å gjøre for å kunne skape et mer mangfold i utdanningsvalg og i arbeidslivet senere. Så det håper jeg får innspill fra dere også på hva man helt konkret kan gjøre for at det skal være mer naturlig å velge annerledes, og at vi klarer å løfte de elevene som i dag sliter å falle fra. Takk. Tusen takk for at du tok den utfordringen og snakket litt fritt, og ikke den der alt det gode vi har gjort. Det veldig lett å falle i, det vet jeg selv som gammel politiker, og det ikke så morsomt å høre på. Så det var veldig bra at du delte. Og så vil jeg bare si med en gang at vi er klare for å spille inn på dette arbeidslivsfaget. For jeg tror det helt rett at der må det gjøres noe. Vi har en politiker til som har tatt utfordringen, og det er Lise Kristoffersen fra Arbeiderpartiet, som er medlem av Stortingets arbeids- og sosialkomité. Vær så god, Lise. Ja, takk for invitasjonen. Kanskje starte med å si at jeg er ganske god til å lukeparkere, bare jeg husker det som sjåførlæreren sa for 40 år siden, om når jeg skulle begynne å legge om rattet. Og kanskje tida er inne til å begynne å legge om rattet her i likestillingspolitikken også. En spennende overskrift, arbeidsliv uten kjønn. I utgangspunktet en drøm som er i ferd med å gå i oppfyllelse etter 100 års kvinnekamp, men nei, altså, det viser seg jo at det fortsatt er langt fram. Det er store utfordringer, men også muligheter. Det gjelder å gripe dem, og som politikere så kan vi innta en passiv rolle, men det tror jeg ikke er så lurt. Jeg er altså fra arbeids- og sosialkomiteen, og det vil nok antagelig også prege min kommentar. I dag tidlig så var det et kort innslag på nyhetene med to hovedpunkter. Menns jobber er dem som står i størst fare for å bli automatisert. Menn er minst bekymret for det kjønnsdelte arbeidsmarkedet. Og dagens konferanse har jo vist at det er en selvmotsigelse. Menn bør være mer bekymret enn kvinner for det kjønnsdelte arbeidsmarkedet. Og det er jo litt rart å tenke, fordi menn har jo tradisjonelt mange flere yrker å velge blant. De har bedre betalt, de har ledende stillinger, hele stillinger, ulempetillegg og bedre skiftordninger, sterkere fagorganisasjoner, frontfaget legger premisser, de har oftere jobb fram til pensjonsalder, de får bedre pensjon, mens det kjønnsdelte arbeidsmarkedet stort sett jo har vært sett på som en ulempe for kvinner, mer deltid, små stillingsbrøker, midlertidige jobber, færre yrkesvalg, serviceyrker med lav organisasjonsgrad, tunge omsorgsyrker, turnusordninger, tidsklemma, lavere lønn, færre ledende stillinger, høyere sykefravær, hyppigere uføretrygd, flertall blant minstepensjonistene, og nå har vi også fått MeToo og sosial kontroll. Globalisering, automatisering og arbeidsinnvandring pluss demografi er i ferd med å slå en del tydelige sprekker i dette bildet. Sosial dumping, arbeidslivskriminalitet har redusert attraktiviteten ved å velge tradisjonelle yrkesfag. Etter hvert ser vi at den styggedommen også brer seg inn i omsorgssektoren, i renhold, i serviceyrker innenfor serveringsbransjen. Vi ser at vi kommer til å mangle fagarbeidere i fremtiden, og vi kommer til å mangle arbeidskraft innenfor omsorgsyrkene. Arbeiderpartiet har på den bakgrunnen nedsatt et eget utvalg som jobber med temaer under overskriften «Arbeidstakerne i det nye arbeidslivet». Noen hovedproblemstillinger
Et trygt og organisert arbeidsliv. En ny handlingsplan mot sosial dumping og arbeidslivskriminalitet. Sikre heltid, tillit og effektivitet i offentlig sektor. En ny politikk for innovasjon og arbeidstakerrettigheter i en digital verden, som jeg kunne holdt et langt foredrag om. Men jeg har bare 10 minutter, så la meg bare kort si. Vi må ta vare på det aller viktigste konkurransefortrinnet og den største verdien i den norske arbeidslivsmodellen. Trepartssamarbeidet basert på tillit og høyt kompetent arbeidskraft. Vi er optimistiske, for Norge er digitalisering og teknologi en stor mulighet. Vi er blant de landene som er best rustet i verden til å møte den fremtiden. Et omstillingsdyktig arbeidsliv. Mange av de enkle oppgavene er allerede automatisert. Overgangene blir mindre brå, men omstillingen må være trygg og rettferdig. Ingen skal stå alene. Vi må sikre omfordeling av makt og økonomi. Vi trenger en storstilt kompetansereform med større vekt på etter- og videreutdanning. Lære på jobb. Vi må kvalifisere dem som står utenfor arbeidslivet. Lære på vei til jobb. Vi må ha en plan for å sikre den kompetansen som trengs i fremtidens arbeidsliv. Læring for fremtidens arbeidstakere. Og den må starte fra barnsbeina, gjennomstyre utdanningssystemet vårt. Sørge for at norske arbeidstakere har nødvendig endringskompetanse. Trygghet for arbeid er et stikkord, men ikke trygghet for akkurat den jobben du har i dag med dagens oppgaver. Politisk styring og trepartssamarbeid i et organisert arbeidsliv er en forutsetning, men ikke nok. Det viser dagens konferanse med all tydelighet at hvis vi glemmer kjønnsperspektivet, så kommer vi ikke til å klare det. Likestilling er en helt nødvendig forutsetning. Ikke bare fordi det er rettferdig, men fordi det er nødvendig. Arbeiderpartiets slagord, alle skal med, det gjelder i høyeste grad på dette området. Skal vi forberede oss til fremtidens arbeidsliv, ha nødvendig arbeidskraft, opprettholde velferden, så må alle med, både menn og kvinner. Nå har likestilling alltid vært viktig for Arbeiderpartiet, selv så tilhører jeg en kvinnegenerasjon som gikk rundt med sånne svære buttons, der det sto kjønnskvotert og stolt av det. Og kvotering, det er et virkemiddel som virker raskt. Det kan brukes målrettet, men sammen med andre virkemidler, og da trenger vi også kunnskap som den vi har fått presentert her i dag. Hva vet vi om kjønnsdeling i arbeidslivet? Lisa Reiser var optimist. Det har vært endringer i positiv retning, men det er i større grad menn som må velge utradisjonelt. Arbeiderpartiet foreslår i neste års statsbudsjett 50 millioner kroner til et forskningsprogram om velferdsstat og styrker, så der tror jeg vi traff ganske bra. Camilla Stoltenberg om kjønnsforskjeller i skoleprestasjoner. Vi vet altså at kjønnsforskjellene er de samme i alle sosioøkonomiske grupper, men vi vet ikke hvorfor. Men fokuset må være hele gutta uten å jukse. Kjønnsdeling og kompetansebehov i fremtidens arbeidsliv, som Stølen var inne på, og hans melding til politikerne var, ta utgangspunkt i utdanning, det er der dere kan gjøre noe. Ja, så føler jeg at vi på en måte er litt på rett vei. Kvinneyrkene øker, tjenesteyting, helse og omsorg, menn må med og inn der, og alle bør velge fagutdanning i høyere grad. Det er poenger jeg tar med meg. Det kjønnsdelte arbeidsmarkedet, er det et problem? Ja, jeg mener det for den enkelte, også for menn og for samfunnet. Men Dølvik sier altså at det som er hovedproblemet er at vi har nok arbeidskraft, og han retter søkelysen mot innvandrere. Så vi må heller ikke glemme det temaet. Han mener at vi skal ha fokus på menn som vil tape, sier at det er kontraproduktivt å tenke kjønn. Jeg er ikke enig i det siste, men jeg er enig i de første tingene han sa. Ørjasæter var inne på det samme som Camilla Stoltenberg. Ulike tester, er det liksom litt juks? Jeg er ikke helt sikker på om det er rein juks, men vi bør bruke kvotering i fremtiden også, og kanskje da i begge retninger. Er det lett eller vanskelig å velge annerledes? Er det mindre vanskelig enn jeg tror? Jeg synes det var spennende å høre på ungdommene som sa at jo da, noe er arv og miljø, men noe skyldes god yrkesveiledning, og noe skyldes tidlig oversikt over yrker og muligheter. God kunnskap om hva jobbene går ut på, knuser myter og stereotypier. Det er også viktige signaler å ta med seg.
Generelt så mener jeg at likestilling ikke er noe som kommer av seg selv. Det krever engasjement og initiativ. Jeg synes det var uklokt å fjerne likestillingsloven. Kvinner er ikke en minoritet. Jeg synes det var uklokt å fjerne redegjørelses- og rapporteringsplikten for bedriftene, og heller ikke veldig klokt å fjerne kravet til utredning av likestillingskonsekvenser i regjeringens og Stortingets arbeid. Jeg synes det var litt trist at vi fikk en likestillingsmelding som ikke hadde så veldig mange initiativer i seg. Arbeiderpartiet fremmet 50 forslag. 15 av dem ble vedtatt, blant annet et eget trepartssamarbeid for likestilling. Det synes jeg er positivt. Jeg har ikke tid til å si så veldig mye mer, bare et par minutter igjen, men gå inn på arbeiderpartiet.no. Der ser dere at vi har en lang oversikt. Derfor må unge oppmuntres til å velge utradisjonelt. Derfor må vi trappe opp arbeidet mot seksuell trakassering. Derfor må vi også ta menns likestillingsutfordringer på alvor. Derfor må næringslivet også se og velge kvinner, og så videre og så videre, med mange tiltak innunder det enkelte punktet. I statsbudsjettet for 2019 så har vi en egen pakke for likestilling på 737 millioner kroner, og 105 av dem er øremerket arbeidsliv og likestilling på temaer som heltid, faste stillinger, forskning på kvinnedominerte yrker, flere menn i læreryrker, og så videre, for å nevne noe av det. Så har vi altså et arbeidslivsutvalg, som jeg sa, som ønsker en maktutredning for arbeidslivet. Se på årsaker, se på konsekvenser, se på trusler, se på muligheter. Og jobb nummer én for oss må jo bli at vi ikke sprer oss for mye. At vi tar med den kunnskapen som forskningen gir oss, konsentrerer innsatsen om det som virker. Og det betyr altså kjønnsperspektiv i alt vi gjør, særlig på det området som jeg jobber på, nemlig arbeidslivsfeltet. Og jeg skal løpe tilbake til lederen i arbeidslivsutvalget og si at du, hør her, kjønnsperspektivet må tydeligere fram i det arbeidet dere jobber med. Både ut fra samfunnets behov, ut fra kvinners behov, men særlig av hensyn til menn og deres muligheter i fremtidens arbeidsmarked. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk til begge to. Du hadde sikkert lyst til å si masse du også nå. Dere tolket oppgaven litt forskjellig. Jeg tror dere har mye å skryte av henne. Jeg ble sånn diplomat på begge sider, men det var nyttig å få perspektivene. Det jeg leser ut er at du virkelig inviterer oss inn til å bidra inn i regjeringens arbeid med hvordan arbeidslivsfaget skal se ut. Og du løper til gruppa di og sier at kjønnsperspektivet skal gjøre arbeidslivsmeldingen. Det dere jobber med. Da er jeg egentlig fornøyd, og tusen takk skal dere ha. Vi skal videre i programmet, og nå skal vi se noe om, se på hvordan kan vi utvide valgfriheten, hvordan kan vi bidra til at unge menn og kvinner velger annerledes. Og vi har jo hørt noen av de som har valgt annerledes, så nå skal vi møte folk som har litt innflytelse på hvordan folk velger. Og til det skal vi ha en panelsamtale med personer som har en veldig som sitter som ulike ledere i utdanningsinstitusjoner. Noe av utgangspunktet vårt er jo at man har en sånn, man sier ofte at 20% er en sånn kritisk masse som må være til stede for at man skal liksom få lov til å representere seg selv og ikke kjønnet sitt lenger i en gruppe. Men for å belyse dette så har vi da fått mange, og jeg skal bedre etter hvert komme opp her. Først så er det Inger Vagle, hun er førsteamanuensis ved Institutt for yrkesfaglærerutdanningen. Hun har i en årrekke jobbet praktisk for å øke kvinneandelen i mannsdominerte fagutdanningene, som elektriker, rørlegger og bilmekaniker. Hun har også skrevet en PhD om tematikken. Jeg vil spørre om du kan komme opp. Takk skal du ha. Så er det Øyvind Gregersen, som er dekan ved Fakultet for naturvitenskap ved NTNU i Trondheim. NTNU har både mannsdominerte og kvinnedominerte studieretninger. Hvordan jobber de for å rekruttere kvinner til de mannsdominerte fagene og menn til de kvinnedominerte fagene? Jeg skal be deg om å komme opp. Tusen takk. Dere må stå litt her og høre på hverandre. Det er alltid litt sånn kjedelig, men det går sikkert bra. Takk skal du ha.
Så har vi Nina Skarpenes, som er rektor på Politihøgskolen. Politihøgskolen har i løpet av 20 år gått fra å ha under 30% kvinnelige studenter til å ha omtrent halvparten kvinnelige og mannlige studenter. Så her har det man lykkes med tiltakene sine. Hva har vært suksessfaktoren? Kan jeg be deg om å komme opp også? Og så har vi Anne-Marie Milo Lorentzen, som er sentralstyremedlem i Utdanningsforbundet, som organiserer barnepedagoger og lærere. Hvordan kan skolen jobbe for å fremme utradisjonelle utdanningsvalg blant gutter og jenter? Så hvis jeg ber deg om å komme opp også. Og til slutt så har vi Kristoffer, og jeg har liksom lyst til å uttale navnet ditt, Kjelsom, går det bra? Det går fint. Fugt, som jeg først skulle spurt deg først, førsteamanuensis ved Institutt for Sosiologi ved Universitetet i Bergen. Han har skrevet doktorgrad om fagarbeidernes forhold til utdanning og arbeid. Og vi har lagt opp sånn at dere skal først komme, hver av dere med noen refleksjoner, og etterpå så skal kommunikasjonssjefen hos ombudet, Jon Martin Larsen, kom opp og stille deg noen spørsmål og lage en liten diskusjon. Men da er det, skal vi se, da er det først Inger Hagle som jeg utfordrer. Vær så god. Så du må ha en mikrofon. Skal vi se. Håper den her. Tusen takk for at jeg fikk lov å komme. Jeg har bare lyst til å si en ting, at jeg savner veldig yrkesfagene her i dag. Alle har pratet om høyere utdanning, og ikke korte utdanninger, som jeg kaller yrkesfagene. Så vi som driver og tar yrkesfag, vi har liksom ikke noe... Altså, vi er allerede skilt ut med at vi har ikke noe høyere utdanning. Så vi signaliserer jo noe til 14-15-åringer allerede da. Alle forskning her snakker vi om menn i barnehage, menn i helse, men ikke fagarbeidere i barnehage, og ikke fagarbeidere på sykehusene, som er de som gjør grovarbeidet ute. Sånn at de fleste her kunne ikke vært i det bygget her, hvis vi hadde alle fagarbeidere som ikke da har en høyere utdanning. Det har jeg bare lyst til å gni litt inn, for er det en hindring for 14-15-åringer som er mest kjønnet, så er det faktisk det at de velger ikke noe som har en lavere utdanning. Vi vil bli lege og advokat, og så finner man ut etter hvert at alle når ikke det målet. Det er noe verdi, det ligger et verdisyn i det, og det her kan ikke vi som lærere og rådgivere gjøre noe med. Det er et strukturelt problem. Det tenker jeg er at vi må velge når vi er 14-15 år, for å bli elektriker. Og da går løpet ut. Har jeg lyst til å bli teolog, så kan jeg bli det når vi er 80. Universitetet er åpent. Vi har ikke frie yrkesvalg for de som ikke har høyere utdanning. Så jeg synes at vi skal begynne å kalle det kortere utdanning og lengre utdanning, for å få bort det skillet, bare som begrepsgreier. Vi vet hva som hjelper på individnivå. Vi vet at det hjelper oss å rollemodeller, opplevelser og nettverk. Så jeg bruker å si på, det er det eneste som hjelper, og så er det tilrettelegging. Vi har hatt nettverk fra 80-tallet, når jeg selv var med og startet Kvinner i mannsyrker, som gjorde at de damene på min alder har stått i yrkene i alle de årene, og har likt oss veldig godt blant alle mennene. Så jeg vil at veldig mange jenter skal faktisk bli bilmekanikere og tømrere og elektrikere, og at vi skal bli tatt med i forskninger av andre enn det vi kanskje gjør selv. Så har jeg lyst til å bare også si det at yrkesfagene ligger under fylkene. Og der er man ganske kjønnsblind, og det er utdanning av lærere. Oslo Met ble fremhevet her i sted, jeg jobbet der selv. Men det er kjønnsblindhet i lærerutdanningen for yrkesfaglærere, og det er kjønnsblindhet i fylkene som har et ansvar for læringen og et ansvar for bedriften. Vi har hatt et prosjekt i 1998-2001, som Kunnskapsdepartementet satt i gang, som faktisk var helt bevisst i utdanningsvalget og hadde masse gode oppskrifter, og de oppskriftene er lagt i skuffet i Kunnskapsdepartementet og kan brukes i den dag i dag.
för på individnivå. På ett större det har varit ett kämpesvårt projekt med parterna i arbetslivet, hur parterna i arbetslivet speciellt elektrobranschen har gjort en kämpejobb och de står där och väntar och vill och gör en del ting, men vi blir stoppade igen av fylkan när det gäller rekrytering. Så tror jag kommer av med mer. Sånt. Tusen takk. Da var det Høyre Bjørgersen fra NTNU. Vær så god. Skal vi se, skal vi... Dette vet dere. Det dere ser her, det er helseutdanninger til venstre. Rødt er kvinner, og der er det høyt overvekt av kvinner. Og i de tekniske utdanningene, som dere ser lenger til høyre, der er det stadig en overvekt av menn. Dette synes vi på NTNU er et stort problem. Vi mener at veldig mange utdanninger, for eksempel innen teknologi og naturvitenskap, det er yrker som skal skape fremtidens arbeidsplasser. Vi er mer opptatt av å skape arbeidsplasser enn Statistisk sentralbyrå var, som har litt inntrykk av at de bare dukker opp, men de skapes. Det skal lages innovasjoner, det skal tenkes smarte ting. Da må vi ha de smarteste menneskene. Det er selvfølgelig både kvinner og menn i likt mål, så det ønsker vi jamt over. Så er vi opptatt av studiemiljø og arbeidsmiljø, og alle undersøkelser viser at der vi har bra kjønnslikhet, så blir det både bedre studie- og arbeidsmiljø. Så av begge disse årsakene så vil vi gjerne jamne ut. Så hva er det vi gjør for å prøve å jamne ut? Ja, den hadde jeg jo ikke der, men jamt over nå så er det jo cirka 50-50 ved NTNU, kvinner og menn. Det er vi jo for seg fornøyde med, men det var denne ujevnheten da, mellom studieprogrammene. Den langsiktige trenden det er jo at andelen kvinner øker, også ved NTNU. Det har vi vært veldig glad for, og vi har jobbet hardt for å få flere kvinner inn i de tekniske studiene i mange år. Nå, etter fusjonen med de tre høyskolene, så har vi også begynt å jobbe med å få flere menn inn i særlig helseutdanninger. Og det er liksom først de siste årene vi egentlig har hatt ansvaret for det problemet. Så det er et litt yngre problem hos oss. Vi jobber på to måter. Det ene er markedsføring mot ungdom i ungdomsskole og videregående skole. Rettet markedsføring. Den andre måten vi jobber på er å bevare de studentene vi har, altså de underrepresenterte studentene på studieretninger. Og vår erfaring er at det er ikke andelen som er viktig, det er antallet, altså hvor mange gutter er det i et kvinnedominert studium, og hvor mange jenter er det i et mannsdominert studium. Kommer vi under et visst kritisk antall, så er det ganske stor sjanse for at alle gir seg. Så vi har jobbet flere tiår med jenterekruttering innen teknologifagene. Suksessformelen vår der, det er å invitere jenter til Trondheim. Så vi har teknologikamper, vi har teknologidager der vi inviterer jenter som har vist interesse eller talent for teknologi, og viser dem hva vi har. Typisk sånn 2-3 dagers konferanser. Og vi har sett at opp til 80-90% av deltakerne på dette, de blir, eller søker seg til NTNU etterpå. Den type konsept, den har vi også nå begynt å bruke for gutter innen helsefag, med egne guttedager både i Gjøvik og Trondheim. Så har vi kjønnsbalanseprosjekt, sånn som for eksempel jenteprosjektet ADA, og det er mer for å beholde de vi har. Og da handler det om å vise næringsliv, vise teknologi, skape nettverk blant studentene, sånn at de velger å fortsette å studere hos oss. Og det har vi sett gode effekter av gjennom årene. Og nå har vi begynt å starte tilsvarende prosjekt, guttenettverk, på de utdanningene der guttene er underrepresentert, særlig da i en helsefag. Takk skal du ha. Vær så god, da er det rektor i Politihøgskolen, Line Skarpnes. Takk skal du ha. Og så er det sånn at 46% av de som begynner på politiutdanning i dag er jenter. Og det har det vært de senere årene. I Oslo, som er campusen som har flest søkere, da er 50% jenter nå, og det har det vært i 2 år. Det er vi veldig stolte av. I 2001 så hadde vi det vi kaller for et tipping point når det gjelder rekruttering til politiutdanning. Da var det for første gang 30% av de som startet var jenter. Og de som jobber med rekruttering på Politihøgskolen, de sier at når man når dette 30%-tallet, da går ofte rekrutteringen av seg selv.
For da kjenner mange en nabojente, en eller annen som har begynt med politiutdanning, og så virker rekrutteringen stigende. Så jeg har dessverre ikke så veldig mange triks med meg i kofferten. Men jeg har en del refleksjoner rundt hvorfor vi har kommet så langt. Og det første, det er at det allerede fra slutten av 70-tallet, begynnelsen av 80-tallet, har vært en stor politisk interesse og politisk målsetning om at det skal være like mange kvinner og menn som blir politi i Norge. Politirolleutvalget, de presenterte meldingen sin i 81, og de sa at for å sikre demokratiet, så er det viktig at alle, at politiet gjenspeiler befolkningssammensetningen. Og da var det særlig fokus på kvinner og på by og land. En annen ting som skjedde i kjølbanen av det tidlig 90-tallet var at opptaksreglementet ble endret. På Politihøgskolen så er det fysisk opptakskrav. Og jeg skulle gjerne sett at Elin Ørresæter var her, så kunne vi hatt en diskusjon om forskjell på kvinner og menn. Det er sånn at kvinner har mindre muskelmasse enn de fleste gutter. Det er andre fysiske krav for å komme inn for kvinner enn for menn. Og det ble også fjernet høydekrav, som det var i gamle dager. Man måtte være over 1,80 for å bli politi. Det må man ikke lenger nå. Det er også et virkemiddel. Så i en hierarkisk struktur så er det også viktig med gode rollemodeller. Vi har hatt en kvinnelig politidirektør i 11 år, fra 2001 til 2011. Ingelin Killengren. Det har vært viktige, fremtredende politiledere, kvinnelige politiledere som har uttalt seg i media, for eksempel Hanne-Kristin Rode. Et annet eksempel i dag er Grete Linn Metli fra Oslo politidistrikt, som stadig uttaler seg, som viser at kvinner kan jobbe med spennende ting i politiet. Og jeg tror at det å ha en høy lederbevissthet om at vi ønsker flere kvinner har vært viktig. Det har vært mitt fokus så lenge jeg har vært rektor, og det var også foregående rektor sitt fokus. Vi har bevisst valgt å ha 50% kvinner og 50% menn i alt reklamemateriell, i all aktivitet på sosiale medier. Vi har 40 000 som følger Bli Politi på Facebook. Hvis dere går inn der, så vil dere se at jenter er like ofte, og i en stor operasjon av oppgaveløsning i politiet. Takk skal du ha. Da er det Anne-Marie Milo Lorentzen fra Utdanningsforbundet. Vær så god. Takk. Ja, jeg synes det var interessant å høre på de tre som sto her oppe og snakket om at de hadde valgt utradisjonelt, og ingen av dem var egentlig bevisst da de tok det valget at det var et utradisjonelt valg, men man hadde tatt det valget ut fra hva man hadde lyst til, og kanskje også en del hva man var påvirket av. Og jeg tenker jo at det er viktig at man skal få velge, at man har en reell valgmulighet til å velge det man vil, men hvordan får vi lokket fram de guttene og de jentene som vil velge noe annet enn det de kanskje ikke får gjort i dag. Og for å bare gå rett på da, hva kan skolen så gjøre, så er det jo heller ikke noe quick fix her. Det er ikke en oppskrift på det. Men skolen kan legge mer vekt på et innhold som speiler mer muligheter i hvordan jenter og gutter og kvinner og menn lever sine liv. Og jeg er selv barnehagelærer, så jeg kommer ikke til å utelukke barnehagen. Da er det jo også kanskje viktig at helt fra barnehagen av, at man, dersom man er ute og besøker arbeidsplasser, så kan man være bevisst på at det kanskje er kvinner på den byggeplassen. Eller at man møter en kvinnelig politikonstabel, og ikke alltid en mann, for det tror jeg alltid jeg har gjort med mine grupper, både på politistasjon og brannstasjon. Også må man sørge for at skolens innhold er variert og gir barn og unge gode muligheter for å finne ut hva det er de liker, rett og slett. Også må man også legge større vekt på elevers medvirkning. Man må gi dem flere arenaer for å kunne ta valg og vurdere muligheter og orientere seg i det som finnes. Å få erfaring tror jeg også er veldig viktig. Og så er det, som Inger også var inne på, dette er jo her også på det som, at vi er rollemodeller. Vi som jobber i barnehage og skole må være bevisst på det, og ideelt sett så må man også vise frem det mangfoldet det er innenfor kjønn. Det er mange måter å være kjønn på, som også flere har vært inne på tidligere i dag. Ja, kan stoppe der. Tusen takk. Da er det Kristoffer Kjelsen-Fopp, som du er førsteamanuensis, Universitetet i Bergen.
Tusen takk. Og tusen takk for en veldig givende konferanse så langt. Jeg tenkte jeg skulle bare begynne med å si at jeg ble litt provosert av titelen. Spesielt når det kom fram på vignetten at det, vi vil ha et arbeidsliv uten kjønn. Som på en måte ligger bak. Altså jeg forstår at en titel må være spissformulert og så videre. Og han har jo lyktes i å trekke folk. Så det er veldig bra. Men det er et uttrykk for noe som preger diskusjonene på dette feltet her. Og det er at, at man snakker ut fra en ganske forenklet forståelse av hva kjønn egentlig betyr. Ofte så legger man til grunn en litt sånn numerisk forståelse av kjønn. Og at hvis det blir like andeler av gutter og jenter, eventuelt 20%, så er vi da i mål, og da er vi så å si ferdig med kjønn. I den grad det snakkes om kjønn ut som noe annet enn et rent sånn tall, så er det gjerne snakk om seksuell trakassering. Men altså, kjønner det erfaringer, kjønner det forventninger, og ikke minst fortolkninger som foregår rundt omkring i arbeidslivet, det er i overraskende lite grad tema. Og altså, for å si det sånn, kjønnsforskningen har langt mer å by på enn bare å telle. Så jeg tror jeg det er mye å hente på når det gjelder selve forståelsen av kjønn. Og det er viktigheten av det, det ser man særlig klart når det kommer til yrkesfag. Det skal jeg komme litt tilbake til. En annen ting som denne titelen er et symptom på, det er at disse diskusjonene ofte preges av sånn utopiske mål. Og da er jo, dette kan jo være et utopisk mål, altså som vi aldri vil kunne oppnå, og aldri heller vil oppnå, altså om vi vil si det et modernistisk mareritt. Altså, det er helt uoppnåelig. En annen ting som er helt uoppnåelig, som det er veldig mye snakk om, som man godt kan bremse litt ved, det er jo tanken om at målet er at man skal ta frie valg. Altså for sånne som meg som har forsket på detaljert hvordan prosessene foregår når unge tar valg, så er det altså tanken om at de skal foretas fritt i betydningen løsrevet fra kontekst, det er helt utenkelig. Og det er også mye sånn fremtids, altså futurologi i disse diskusjonene her, særlig når det gjelder roboter og så videre, at det vil overflødiggjøre praktisk arbeid, særlig mannsdominert, men det kan vi snakkes mer om. Men det som er faren med denne måten å diskutere, som er basert på sånne abstraksjoner og fremtidsutopier, det er at det kan gjøre oss blind for hva som foregår her og nå. Altså velferd her og nå. Og da tenker jeg for eksempel på systemene som følger opp de som har valgt utradisjonelt. Vi oppfordrer veldig til at unge skal velge utradisjonelt, men er systemene som følger de opp gode nok? Og det er en ting er systemene som følger de opp i utdanningssystemet, men systemene som følger opp i arbeidslivet virker til å være ganske sviktende, og det ser ut til å gjelde særlig innenfor yrkesfag. Der er veldig manglende infrastruktur som følger opp. Altså, for eksempel i forbindelse med utredninger for Ungdagsutvalget, så intervjuet vi masse kvinner som hadde valgt elektriker, rørfag og så videre her for noen uker siden. Hva skjer når de sender et varsel til LDO om mangelfulle brakkeforhold, som er den rette instansen å sende dette? Jo, de får ikke svar på. Allikevel så oppfordrer vi dem til å bli frontsoldater, men er infrastrukturen god nok til å følge opp, ikke sant? Og så der er det mulig et forbedringspotensial. Men en annen ting som er faren med å diskutere på den abstrakte måten å ha frie valg og så videre, det er at de kan gjøre oss blind for ulikheter når det gjelder det å være mann i et kvinnedominert yrke er noe helt annet enn å være kvinne i et mannsdominert yrke. Og det forstår man hvis man går inn og ser litt nærmere på hva kjønn faktisk betyr. De tre som var her i sted, som hadde valgt utradisjonelt, de ble fremstilt som at de hadde valgt motstrøms. Det er jo helt riktig, det hadde vi. Men hva skjer når de kommer inn i disse yrkene? Jo, det som mye tyder på i forskningen, det er at mennene svømmer medstrøms. Kvinnene, de svømmer motstrøms. Og det ser du særlig hvis du hever blikket utover det som skjer i utdanningssystemet og inn i arbeidslivet. Sånn sett ville det være et effektivt tiltak. Det ville kanskje bare være å gjøre unge menn oppmerksom på at hvis de går inn i et kvinnedominert yrke, så står det en glassheis og venter. Ja. Takk skal du ha. Jeg har lyst til å si at vi hadde litt diskusjon om den titlen, og vi landet på en som vi tenkte spissformulerte litt. Og så må jeg bare si en annen ting også, at jeg er veldig overrasket hvis ikke det er for svagt, for vi jobber med et større prosjekt nettopp med yrkeskvinner i yrkesfag og brakke, så vi er liksom i gang med å jobbe med det, så her må det være misforståelse.
Jo Martin, du skal opp og så stille spørsmål. Tusen takk skal du ha, Anne. Takk for veldig fine innledninger. Og vi har jo hørt sånn hvor mye valg av utdanning har å si for det kjønnsdelte arbeidslivet. Vi har også hørt at vi kanskje bør være særlig bekymret for guttene. Og Kristoffer, hvis du kan, som bergenser kan svare helt kort på dette spørsmålet her. Hvordan skal vi redde disse guttene? Ja, altså det har jo vært veldig mye snakk om gutter her i dag, og det er veldig typisk for denne type diskusjoner. Også at de fremstilles som taper i dette her. Og jeg har skrevet en artikkel som heter Svartmaling av gutter, som tilsier at jeg er litt uenig i det. Og det handler veldig mye om at når man ser utover det som skjer i utdanningssystemet, og ser for det som skjer i arbeidslivet, så er det ikke så tydelig. Og det her har du igjen denne futurologien. Så at man tenker at ja, nå er utdanning viktig, og i fremtiden vil utdanning bli helt sentralt. Så derfor, så, hvis gutter taper i utdanningssystemet, så blir de taper i arbeidslivet. Men det er ikke det som er bildet så langt. Og det er mulig at ting vil forandre seg veldig, men jeg synes alltid at et godt utgangspunkt er å få forståelse av hva som skjer hittil, og hva som skjer her og nå. Og hvis noen kan vise meg noe som tyder på noe annet enn det for eksempel Lisa fant i 2013 i en internasjonal artikkel, at menn får mer igjen for utdanning på et hvert trinn i arbeidslivet. Selv om de begynner lavt eller ikke? Ja, blant de som er drop-out-kategorien, men får mer igjen i arbeidslivet for sin utdanning. Blant de som har fullført videregående, men får mer igjen. Altså, med mindre noen kan vise meg at det har forandret seg, og at det holder på å forandre seg veldig raskt, så er det ikke helt overbevist. Hvis vi spør Inger Vagle, hvordan ser det ut i din ende? Bør vi være spesielt bekymret for guttene? Nei, ikke hvis vi får veldig mange jenter inn, for at med å få mange flere jenter inn, så får vi et godt arbeidsmiljø, og det viser en doktorgradsavhandling at Ellen Møller og meg er veldig tydelig, og når du stiller Kristoffer sier det, jeg blir nesten sånn, jeg får lyst til å gjøre litt sånn, men når du sier nå det der med at man ikke er i varetar, så har vi gode eksempel fra jenter i bil og elektro på hvordan partene i arbeidslivet og nettverk i fellesskap gjør noe med saken. Ja, hvordan konkret skal man ivareta det når du kommer inn i utdannelsen? Nei, altså, kan du være litt mer? Hvordan skal man ivareta guttene og jentene underveis i utdannelsen? Når du kommer ut, hvis vi skal ta arbeidslivet når du har kommet ut, eller skal du... Altså, i utdannelsen? Ja, i utdannelsen. Når du er 14-15 år, så trenger det en veldig, veldig mye blikk på den unge jenten og den unge gutten når de er minoritet i klasserommet. De er ute i yrkesfaglig fordypning på en byggeplass, kanskje, eller på et gammelt sykehjem, hvor det er et arbeidsliv som de møter som 15-16-åring og får sjokk, og kanskje går sakte ut og sier at dette passer ikke til. Et ekstra blikk i lærerutdanningen på det, og nettverk og nettverk og nettverk og nettverk, og de igjen som rollemodeller med løp som fungerer, så får vi en positiv rørlegger som Marie ut, som står her, og så sliter vi Marie ut i masse sånne konferanser sånn som her, for det har vi gjort i 80-tallet, og staten har ikke tatt et tiltak for å følge her opp. Men vi har snakket litt om branding, og du var jo tidlig ute både som elektriker og installatør. Hvor tidlig bør man fortelle jenter at de kan faktisk bli elektrikere? Rollemodell og opplevelse, og det kommer gjennom hele livet, og så er det en tilfeldighet. Altså, jeg selv gikk gymnasiet i Lofoten og endte noen 20-åring som elektriker i Oslo. Sånn at det der er en sånn helt... Men det blir jo ikke verdsatt. Altså, en 10-årig utdanning som gjør at jeg har ansvaret for det bygget her, og kan ansette 200 elektrikere, er ikke sett på som utdanning når dere snakker om høyere utdanning her, og når dere forsker i det. Vi skal høre fra... Jeg synes det er litt vektig, for at det går på det strukturelle. Vi skal høre fra Gregersen ved NTNU. Du forteller at dere lykkes med en bedre... Altså, dere rekrutterer jenter til teknologi og gutter til helsefagene. Er det noen forskjell i virkemidlene for å rekruttere de to ulike kjønnene? Forskjellen er vel mest at vi har jobbet i mange år, kanskje 20 år på teknologisiden, og der særlig innenfor IKT-fag, så begynner vi å se ganske bra resultater nå. Mens når det gjelder altså helseutdanninger, så har vi jo ganske nylig startet, så jeg kan ikke hverken skryte av gode resultater, eller at vi
har sett noe tydelig statistikk der som viser at det hjelper utover det at de som er med på sånne gutteprogram hos oss sier at det er bra å ha et nettverk, det er bra å få snakket med noen i yrkeslivet, altså, sånn at vi får positive tilbakemeldinger fra de som er på vei, men det er vel det jeg kan skryte av. Mm. Det er også Politihøgskolen nevnte dette med rollemodeller. Og nesten halvparten av studentene er nå jenter. Ser dere noen konsekvenser av bedre kjønnsbalanse nå? Jeg tror ikke vi ser noen store konsekvenser innad i utdanningen, men det som er interessant er å se hva velger de etterpå. Fordi at den tredje bachelorutdanningen er en grunnutdanning, og så skal man spesialisere seg. Og Silje Fjellkjær, som er professor på Oslo Met, hun gjorde en undersøkelse der hun spurte hva slags karrieremuligheter ser dere i politiet. Og det de viser da, den undersøkelsen viser, er at jentene ønsker seg til forebygging og til etterforskning, særlig etterforskning og overgrep mot barn og unge. Mens gutta, de ønsker seg til etterretning, terrorbekjempelse, tradisjonell ordenstjeneste. Og det ser vi også når vi går ut og ser hvor er det de ulike kjønn jobber, så er det akkurat det som forsterker seg ute i etaten. Det samme ser vi, ikke det samme, men når vi ser på hvem ønsker seg lederstillinger, så sier både de kvinnelige og de mannlige studentene at de ønsker seg lederstillinger. Der det ligger på sønnfordeling. Men hvis vi ser ut i etaten på hvordan det ser ut, så er det rundt 20% av de som er politiutdannet, noen og 20%, som sitter i lederstillinger. Tror du denne kjønnsbalansen har noe å si for hvor mange mannlige søkere dere vil få i fremtiden? Det kan jeg ikke spå. Der kan jeg bare snakke ut fra egen erfaring og svokerforskning. Når jeg ser på mine barn, jeg har en sønn som begynte å studere jus i Bergen i høst. Og hans første opplevelse etter en uke på jussen var at det er alt for mange jenter her. hvis vi tenker på det, altså, viktige årsaker til å hindre frafall, altså, hvor opps er dere på å sørge for at de jentene blir? Jentene hos oss blir, det gjør alle. Vi har, jeg tror vi har den høyeste gjennomstrømningen i høyere utdanning. Vi har 86%, 87%. Vi er langt oppe på 90-tallet hvis vi ligger på et ekstra semester. Så de som slutter hos oss, det er veldig få som ombestemmer som ikke har lyst på det yrkesvalget. De slutter som regel fordi at de må slutte. Er det tilfelle hos dere også, Gregersen, at de jentene dere får inn på teknologifagene, de blir? De lykkes i hvert fall like godt som guttene, og det er interessant for at vi har jo sjekket rundt. Vi fjernet jo jentepoeng for en del av sivilingeniørstudiene for et par år siden. Og da undersøkte vi, var det sånn at de jentene vi hadde tatt inn hadde dårligere karakterpoeng fordi de fikk jentepoeng? Sånn var det ikke. Det var sånn at guttene hadde jobbet seg opp flere alderspoeng, sånn at jentepoeng og alderspoeng ble sånn cirka opp i opp på disse studiene, og jentene gjorde det like bra i studiet som guttene også der hvor vi hadde hatt jentepoengene. Så en personlig mening fra meg er at vi bør skjære ned hardt på disse alderspoengene, for det er også med å, nær sagt, favorisere de som har tålmodighet til å vente, og det ser ut som det er guttene i litt større grad enn jentene. Jeg skal spørre dere om kvotering etter slutt, men Lorentzen fra Utdanningsforbundet, vi legger jo opp til mange anbefalinger og råd, og kanskje vink til alle partene i arbeidslivet nå. Hva tenker du at Utdanningsforbundet særlig kan bidra med i det å redusere kjønnsdelingen? Så skal du få en mikrofon også. Ja, det er jo et spørsmål som tar ganske lang tid å svare på, og så må jeg egentlig heller ikke ha noe sånn veldig godt svar på. Nå er jo, altså, vi er jo en fagforening og er jo på en måte med og gir innspill til, ja, blant annet Stoltenberg-utvalget og Unge Dag-utvalget. Og våres bekymring er jo at man skal få litt sånne quick fix løsninger som tidlig skolestart eller 11. skoleår. Fordi at det er så mye mer komplisert enn som så, så er hovedoppgaven vår blir vel kanskje også nettopp det å nyansere en del av de der vegoverskriften, som jeg kaller det for, som ofte kommer ut av sånne her type diskusjoner. Mm, mm. Har dere noen råd til forbundet? Inga? Nei, altså, dere sitter jo nært makta ganske ofte, i hvert fall i trepartssamarbeidet som jeg kjenner godt, sånn at jeg har i hvert fall brukt dere i det siste, i og med at jeg er medlem hos dere, så har jeg brukt dere på en del ting for å bruke partene og
jeg i lag kunne gjøre noe og presse opp til oss en brev. Sånn at jeg tror jo dere i større grad kan jobbe med yrkesfagene inn mot partene. Og, ja, for det er jo et felt som dere bør prioritere. Det tror jeg det er veldig dumt. Jeg har jo et veldig konkret råd. Det handler om hvordan vi ser på matematikk i Norge. Altså for å studere teknologi og i stor grad realfag, så må du velge realfagsmatematikk i videregående skole. Og der ser vi at det er nesten to tredjedeler av de som tar den matematikken, det er gutter, trass i at jenter og gutter gjør det cirka like bra i matematikk tidligere i skoleverket. Så i Norge så må vi slutte å si og tenke og tro at matematikk er noe som har med talent å gjøre. I likhet med nesten alt så har det med hvor mye tid du bruker på å jobbe med faget. Litt rann talent, veldig mye arbeid. Så hvis vi klarer å overbevise oss selv og elevene våre om det, så kommer det til å bli mye bedre i fremtiden. Da skal vi avslutte med litt regning og telling. Jeg har lyst til også, at dere skal løfte på om hvis dere mener at kvotering er et bra virkemiddel. Kan jeg kommentere? Ja. Ja, jeg synes det er årlig overalt, men det gjøres utredning nå på yrkesfag, men alle kommer inn på yrkesfag. Så da er det liksom bortkastet arbeid i stedet for å gjøre de tiltakene som vi vet gjennom forskning ligger klart, og andre prosjekt som bare ligger der og tar i bruk. Skattnes. Ja, jeg tenker faktisk at det å kunne gi et ekstra konkurransepoeng som man skal gjøre nå på psykologi og barnevern for eksempel, er viktig. Det er også det at vi må tenke på hva er det samfunnet har behov for. Og vi har behov for at det er at det viktige velferdsstatsyrker har en god kjønnsbalanse. Ja, jeg tenker også at det er sånn som nå på psykologistudiet, så er det fornuftig der et av kjønnene er veldig underrepresentert. Men, ja. Kristoffer, klarer du å si ja eller nei? Nei, det klarer jeg ikke. Nei, altså det er ikke noen prinsipiell motstander av kvotering, så lenge det er veldig godt belagt. Og det må være veldig godt belagt i rettssikkerhetens navn, for det innebærer jo faktisk en urettferdig behandling av mennesker i statens navn, basert på medfødte kjennetegn. Ok, det. Tusen takk for samtalen. Ja, tusen takk til dere. Spennende det med kvotering, den Rugov-undersøkelsen vi hadde også, hvor vi har spurt også da om hva tror dere skal til for å få kvinner inn i mannsyrket og vice versa, så kommer kvotering veldig lavt ned i folks bevissthet og egentlig hva folk tenker som et godt virkemiddel. Men uten å ha en offisiell linje, så tillater jeg meg allikevel. Jeg er veldig enig i det som blir sagt her når det gjelder, jeg kan liksom ha den offisielle linjen her og nå, i forhold til psykologistudiet typisk. Men jeg blir alltid spurt om kvotering er viktig for å få gutter inn i kvinneyrker, og så sier de, men du kan ikke kvotere mennesker som ikke søker. Så det er et veldig begrenset virkemiddel i forhold til den problemstillingen. Vel, vi skal videre i programmet, og vi skal nå se på hvilke virkemidler kan skolen bruke for å motivere og ruste unge på utradisjonelle valg. Vi har vært gjennom det at skolen er en viktig premiss. Vi hørte de unge kritisere rådgivningstjenesten. Du skal få muligheten til å reise kjæringa. Det er nok litt urettferdig, men noen opplever det sånn. Vi har i hvert fall så heldige å få Liv Hoffgaard, for hun er lærer og yrkes- og utdanningsrådgiver ved Skeiene ungdomsskole i Sandnes. Og jeg har hørt at du er virkelig en sånn premierådgiver. Så nå skal du fortelle oss hva du gjør for å få folk til å velge så fritt som de bare kan. Jeg er enig at det fri blir vi aldri. Vær så god. Ja, tusen hjertelig takk for invitasjonen. Det er utrolig interessant å være her. Jeg elsker jobben min, det kan jeg bare si, og jeg har gjennom prosessen her, så er det mange ganger jeg kunne tenkt meg å ha sagt noe, men nå kan jeg ikke si noe, så det er jo bra. Ja, jeg er da lærer og utdanningsrådgiver ved Skeiene ungdomsskole i Sandnes. Dere ser det flotte skolen, ny skole. Ikke helt ferdig, men snart skal vi flytte inn i et fantastisk flott bygg. Jeg er også leder av Rådgiverforum Norge. Mitt oppdrag her i dag er å fortelle hvordan virkemidlene brukes i skolen for å motivere og ruste unge til å ta utradisjonelle valg.
Jeg har fått i oppdrag å snakke om fag- og utdanningsvalg. Jeg skal si litt om dilemmaene som rådgiveren står i når vi skal veilede elever. Og jeg skal også si noe om skolen eller rådgiverne trenger de virkemidlene for å gi elevene gode råd uten at rådene blir forsterket av kjønnstypiske valg. Altså, hvilke virkemidler vi trenger. Først vil jeg bare si noen få ord om hvem Rådgiverforum Norge er. For vi er et forum som er et frittstående fagforum for sosialrådgivere og karriereveiledere. Cirka 1700 medlemmer. Vi vil bidra til at elever i grunnopplæringen får faglig god utdanning og yrkesrådgivning og sosialpedagogisk rådgivning. Vi vil også styrke det faglige samarbeidet mellom rådgivere og veiledere og gi informasjon til medlemmene. Rådgiverforum Norge er også medlemmenes talerør inn mot myndighetene. Så litt om fag- og utdanningsvalg og hvordan det gjøres i praksis. Vi har 110 timer i dette faget. Ifølge Kunnskapsløftet 2006 så skal man ha fokus på elevene sine personlige valg, utdanning, yrke og arbeid. Kjønnsperspektivet ble først fremsatt i forskrift i 2015, som sa at i opplæring skal elevene bli mer bevisste på kjønnsperspektivet. Kompetansemålene som vi jobber utifra i dag er at elevene skal kunne drøfte kjønnsutradisjonelle fag- og yrkesvalg. Jeg er også med i det utvalget i Utdanningsdirektoratet som lager ny plan i fag- og utdanningsvalg. Vi har levert inn skisse nå, og vi er i ferd med å... Den har vært ute til høring, og vi er i ferd med å gå gjennom alle svarene vi har fått i forhold til det. Men der har vi foreslått kompetansemålet. Elevene skal kunne gjøre rede for hva og hvem som påvirker karrierevalg, og drøfte kjønnsperspektivet i karrierevalg. Kompetansemålene da i fag- og utdanningsvalg er at en skal bli kjent med de yrkesfaglige og studieforberedende programmene. De skal bruke informasjon om det de har fått til å planlegge karrieren. Og de skal også gi rede for ulike roller i arbeidslivet. Disse 110 timene, de skal jo... alle de timene skal ha et program. Det er ikke sånn at de skal bli brukt til å gjøre lekse, sånn som det har blitt fortalt her. Da er det noe feil med ledelsen på skolen og de som driver med dette, mener jeg. 75 av de timene på vår skole blir brukt på andre arenaer enn skolen. Men når det er på skolen, så underviser jeg dette faget, og jeg bruker mange rollemodeller. 13 utdanningsprogram skal jeg ha informasjon om, og jeg bruker rollemodeller i den grad jeg greier å få tak i, og jeg må si tusen takk til et næringsliv som er fantastiske til å stille opp. Den første rollemodellen som dere ser her er sivilingeniør fra NTNU. Hun har fortalt om veien hennes ifra, gjennom studietiden og i forhold til det yrket hun har i dag, som er på en plattform i Nordsjøen. Hun er også Morten Sørli, som sitter her. Han skal jo fortelle mer om Senter for realfagsrekruttering, men hun er en av disse rollemodellene som er der. Veldig engasjerende for elever i ungdomsskolen å høre på henne. Så har vi snakket mye om helse- og oppvekstfag i dag, og rekruttering av gutter til å ta det til å velge helse- og oppvekst. Og der igjen så er det det å få rollemodellene inn, sånn at elevene kan treffe de som har gjort disse utradisjonelle valgene. Jeg drar det med på jenter og teknologi. Det er mange rollemodeller, som både elektro for eksempel, og andre teknikk, industriell produksjon og så videre, som da er å fortelle sine historier om hvorfor de har valgt ulike retninger.
Vi kom oss ut av skolen på byggsafari, på maritim offshore-dag. Alle disse arenaene, der er det kjempeviktig at næringslivet da stiller opp med de som da har valgt utradisjonelt. Og det synes jeg faktisk det er mange som er flinke til, men de kan jo selvfølgelig bli enda flinkere. Så er det også sånn at i fagutdanningsvalg, det snakker om det der med å få prøve ut forskjellige yrker. Sist uke så hadde jeg flere gutter som var ute i barnehage, jobb i barnehage. 10. trinn var da ute 3 dager i arbeidslivet. Det er de også på 9. trinn. Derfor de velger forskjellige arbeidsplasser, komme ut og prøve seg i disse yrkene. Og det gjør de jo basert på alt det de har lært om de 13 utdanningsprogrammene i faget utdanningsvalg. Og da velger de da på slutten av 9. og på slutten av 10. eller nå på 10. trinn på høsten. Og da er det jo ingenting som gleder meg mer enn når jenter skal ut på en byggplass, eller når gutter skal ut i barnehage, og så videre. Da tenker jeg at disse rollemodellene i faget utdanningsvalg faktisk har fungert. De og da, og når jenter skal ut og hospitere på videregående skole for eksempel, og velger for eksempel elektro. Veldig bra. Videre så drar jeg med, ja, da, videre så er det jo også viktig å ha fokus på de ulike nettstedene, utdanning.no, vilbli.no, at de som lager de nettsidene faktisk er litt bevisste på hvilke bilder de velger. At de som her ser dere en jente som holder på med elektro, at det, for ubevisst så tror jeg at de bildene har noe å si. Ellers så er det jo også det med ungt entreprenørskap og ungdom og karriere i forhold til det. Og der også er det også fokus på lønn og hva en kan gjøre i de ulike yrkene. Vi drar de også med på utdanningsmesse, sammen med rollemodeller der. Kjempeviktig at de er av motsatt kjønn. Nå må jeg snakke fort her. Hvilke dilemmaer står læreren rådgiveren i når vedkommende skal velge? Ja. Og da er det snakk om at etter å ha hatt undervist i fag utdanningsvalg i alle disse timene, så har vi på slutten da karriereveiledning samtale med rådgiver. Og da er det snakk om kortsiktige og langsiktige karrieremål basert på interesse og muligheter. Og da er det da dilemma råd kontra veiledning. Jeg kan veilede elevene, jeg kan stille elevene de rette spørsmålene sånn at de selv skal reflektere seg frem til hva de vil bli. Det er veldig farlig for meg å si du bør gå inn i byggindustrien, fordi bygg mangler mange yrkestagere. Da kan jeg komme skikkelig i konflikter, men jeg tenker når de har hatt disse 110 timene, så skal de kunne reflektere seg frem selv utifra de spørsmålene som rådgiveren stiller. Konjunkturen i arbeidslivet svinger også veldig. Når jeg valgte å bli lærer, så var det jo sånn at folk bare tenkte, hva er det du vil? Du kommer aldri få jobb. 4 år etterpå så kunne jeg velge å vage hvor jeg ville være. Det er fortsatt ganske tradisjonsbundet syn på diverse yrker, og jeg tenker hjemmen er vanskelig å forandre på, holdninger er vanskelig å forandre på. Har skolen rådgiveren de virkemidler de trenger for å gi elevene gode råd uten at råden forsterker kjønnstypiske valg? Ja, vi har utdanningsvalg, som jeg har sagt, vi har opplæringsloven som sier hva vi skal gjøre, vi har nå i den nye læreplanen så har vi et verdigrunnlag, altså læreplanen er jo ikke tatt i bruk, den skal være ferdig i 2020. Men verdigrunnlaget er, i den overordnede delen er stadfestet, og der står det at likeverd og likestilling er verdier som ivaretas og forsterkes. Det skal gjøres i alle fag, dere. Det skal inn i alle fag. Og hvem er det da som skal ha fokus på at dette blir gjort? Jo, det er ledelsen. Det er et aktivt næringsliv, som, altså, det er kjempeviktig at ledelsen har fokus på dette, men vi må også ha et aktivt næringsliv som vil ta imot elever, vi må ha et næringsliv som stiller med rollemodeller, vi må ha nettsidene, som jeg sa, og vi må ha bevisste lærere og bevisste rådgivere.
Og jeg tenker også det med foreldreinvolvering er et viktig punkt her. Så da, konklusjonen, ja, virkemidlene i skolen fungerer til en viss grad. Flere jenter velger teknikk og industriell produksjon eller et eller bygg. Flere gutter velger helse og oppvekst. Men vi må jo fortsatt, altså det kunne vært mye, mye mer utradisjonelle valg. Og jeg tenker vi må fortsette å holde trykket oppe. Men til syvende og sist så er det nok viktig at både jenter og gutter har anledning til å velge det de har interesse for selv, tenker jeg. Det må være et veldig viktig sluttsans for meg. Jeg måtte dessverre snakke litt fort, og da ble dette kanskje litt over stokk og stein, men jeg håper dere fattet poenget. Takk for meg. Tusen takk skal du ha. Og det er veldig nyttig faktisk for oss å vite hvordan dette fungerer på en måte rundt omkring. Og så var det veldig ordentlig at du sa noe om hva dere trenger av samfunnet rundt dere for å kunne utøve den tjenesten godt. Det tar vi med oss videre som et innspill fra vår side etter hvert også. Skal vi se, da er det Morten Kjørli som er leder for Senter for realfagsrekruttering som skal fortelle oss hva som skal til for å få flere jenter inn i realfag. Så skjønte du til NTNU sa at han tenkte bare om å arbeide veldig mye, men vær så god. Tusen takk. Jeg vil først og fremst si at hvis alle hadde jobbet med utdanningsvalg som liv, så hadde ikke det faget blitt fremstilt som et problemfag heller. Så det gjøres veldig mye god jobb i det faget. Jeg skal fortelle litt om hvordan vi jobber, og litt de utfordringene som vi har med å rekruttere jenter til realfag. Og litt av de utfordringene som vi står overfor, det tror jeg er litt noe av de samme utfordringene som en del andre står overfor. Stereotypiske holdninger. Det har vi hørt litt om i dag. Det er hentet fra England. Der var det en reklamekampanje som gikk på den lokale T-banestasjonen, hvor den jenta her var på en av reklameposterne og fremstilte da, eller skulle rekruttere flere til å bli dataingeniør på et lokalt universitet. Da endte det opp med å bli innringestorm nesten til den lokale radiostasjonen. Fordi det de sa da, var at det var ingen dataingeniører som kunne se pene som hun der. Hvis du skulle bruke modeller, da kunne det være like greit. Så vi har fått en del stereotypiske holdninger på hvordan vi fremstiller personer som jobber i ulike yrker. Dette er ikke spesielt for realfagene, men det er et godt eksempel på hva vi jobber med. Dette er en liten oversikt som Microsoft har gjort med en del forskere i Europa. Den viser oversikten over når jenter begynner å miste interessen på STEM-fagene. Altså Science, Technology, Engineering and Mathematics. Så fra 11 til 12 års alderen så har de ganske stor interesse på fagene. Kommer ned mot 17-18 års alderen, som er ganske kritisk alder for rekruttering også, så har de en ganske laber interesse, for å si det ganske mildt. Dette viser seg da videre i arbeidslivet. Dette har jeg hentet fra de største tech-organisasjonene, eller tech-bedriftene i USA, hvor Twitter, som da er dårligst i klassen, vi begynner med de er på 13% kvinner som har teknologiske jobber. Mens eBay, da, som er beste, er jo 24% kvinner. Så vi har fortsatt en stor jobb med å få flere kvinner inn i teknologiske yrker, selv om vi hører i dag at menn også er en utfordring fremover. Så hvordan er det vi jobber med det? Vi begynner kjempetidlig. Vi begynner med noe som heter GirlTechFest, hvor vi er nasjonal koordinator. Da har vi en dag med koding, der segregerer vi, da er det kun for jenter. Der er vi koordinator, sånn at biblioteker i hele landet tar imot jenter i 3.-5. trinn. Der møter de kvinnelige rollemodeller, og de gjør praktiske ting med koding og ulike aktiviteter. Da har de en hel dag på biblioteket. Og det ser vi at det har en god effekt, og jentene sier at de er veldig glad for at de får være alene. Hvis guttene hadde vært der, så hadde de tatt over kodinga. Da hadde de blitt stilt litt i bakgrunnen og måtte se på. Derfor segregerer vi på det tiltaket her, og synes det er viktig for å bygge litt interesse. Det har blitt snakket mye om rollemodeller i dag.
Vi er den eneste organisasjonen i landet som har en eget tiltak som heter rollemodell.no. Vi etablerte det tilbake i 2010. Vi har nesten 1000 rollemodeller med realfaglig og teknologisk bakgrunn som drar på skolebesøk. Liv har allerede fortalt om noen av dem. Og det setter vi ofte i en større kontekst gjennom fag- og utdanningsvalg, gjerne i en undervisningsopplegg som varer over 4 timer. Veldig godt brukt. Det har blitt snakket mye om forskningen og behovet for det her i dag. Og en av rapportene på det her, som er fra Møre Romsdal og Trøndelag, sier at informasjon fra rollemodeller oppleves svært nyttig realistisk. Elever i ungdomsskolen ønsker mer fokus på utdanningsvalg, og de vil vite mer om hvordan man bruker realfag og teknologi i arbeidslivet. De vil også ha mer fokus på kjønnsutradisjonelle valg, sier samme rapporten. Så det er viktig at vi drar inn næringslivet inn i skolen. Et annet tiltak som vi er veldig stolte av, det er noe som heter Enter. Der går vi fra rollemodell til noe som heter mentor. Og der kommer det elever i ungdomsskole og videregående. De kommer på et lokalt universitet eller høyskole en gang i uka, 2 timer per gang, og jobber med realfagsleksene sine. De møter lokalt næringsliv, og da er det studenter som studerer realfag som da er mentorene deres. Og det her er fra at de begynner i september til mai året etter, gjennom et helt skoleår. Og det her er på 18 campus i landet. Foreløpig har vi bare plass til 3500 elever i året, men vi har en venteliste på over 2000 elever. Effekten av det her, når det er litt lite å se, eller det er kanskje ikke så lett å se det i bunnen der, men vi kjører en elevundersøkelse årlig. En av spørsmålene her er hvilken grad har Enter påvirket din interesse for realfag? Noe påvirkning er 44%, og stor påvirkning har 20%. Så det er ikke noe tvil om at Enter har utrolig god effekt, og det er fordi det er over såpass lang tid, og de møter faktisk noen som studerer, noen som interesserer seg for selv. Og de møter mange forskjellige personer, og de blir kjent på campus. De blir ikke redde for det, altså campus, universitetet er ikke noe ukjent for dem når de skal begynne der. Vi jobber også mot foreldre. Foreldre er en kjempeviktig målgruppe, for de er en av de største påvirkerne for at de skal tørre å ta hvertfall kjønnsutradisjonelt valg, mener jeg. Og da har vi et foreldrehefte som vi sender ut i ulike forum. Det er ganske nytt, men allerede så ser vi at det er veldig mange som bestiller det. Det er objektiv informasjon om realfag og teknologi, men egentlig for å hjelpe foreldre som har liten kunnskap om realfag og teknologi, skal de hjelpe elevene, eller barna sine da, til å ta gode, velinformerte valg og øke valgkompetansen til ungene sine. Så kjører vi også en del opp mot rådgivere. Vi kjører en konferanseserie som heter Likestillingsparadokset i utdanningsvalg. Tanken der er at rådgivere i ungdomsskole og videregående skal bli bedre rustet til å hjelpe elevene til å ta kjønnsutradisjonelle valg. Noe som også vil være sammen med å jobbe rett opp imot elevene og foreldre, en veldig viktig målgruppe for oss. Her er litt mye tekst, men jeg kan ta dere gjennom punktene. Dette er også fra en Microsoft-undersøkelse, men jeg synes sammenfatter en god del forskning av det som fungerer veldig godt. Hva er det som fungerer for at flere jenter skal velge realfag og teknologi? Jo, vi må ha kvinnelige rollemodeller, sier vi. Vi sier at både kvinnelige og mannlige rollemodeller er veldig bra, men kvinnelige rollemodeller trekkes fram. De må ha praktiske erfaringer, hands-on exercises, altså de må gjøre noe. Er det noe teknologi? Kode for eksempel kan være en ting, eller de må gjøre noe praktisk for å faktisk skjønne hva det dreier seg om. Så står det på punkt nummer 3, kvinnelige lærere, altså som fungerer som mentorer, er også veldig viktig. Virkelighetsnær undervisning på punkt 4 er kjempeviktig, og det har vi gått gjennom i flere eksempler i dag. Og noe vi jobber veldig godt med, for eksempel jenter, Kode Girl Tech Fest er et godt eksempel på det å ha virkelighetsnær undervisning. Og det må vi også ha enda mer av i skolen, vil være en viktig del. Og så må vi ha en tiltro til at det faktisk er likestilling på en potensiell arbeidsplass eller et potensielt studie. Derav også Enter fungerer veldig bra, og som
det ble sagt fra NTNU også, ADA-prosjektet der fungerer så bra fordi å komme på campus faktisk se at det er likestilt og bra undervisningsmiljø der. Så hva er det vi mener har fungert da? Og dette mener jeg fungerer for alle. Har det fungert for oss opp mot realfagteknologi, så kan det like godt fungere opp mot andre studieretninger, om det er yrkesfag eller mot universitet- og høyskolesektoren. Må vi jobbe systematisk over lang tid. Vi ble etablert tilbake i 2002, og vi ser en jevn økning, men det tar tid. Dette er ikke noe quick fix. Det er enormt mye arbeid som gjøres. Et stunt er sjelden tilstrekkelig. Det ble nevnt her i sted, rollemodeller, rollemodeller, rollemodeller. Og det er kjempeviktig. Vi kan ikke tenke at én ting som regel er ikke det nok. Noen ganger ser man at det er den lille inspirasjonen som skal til, men ofte så må man jobbe langsiktig. Man må bygge interesse og kunnskap om utdanninger og yrker. Der er jo Liv sin skole et utrolig godt eksempel. 70 av timene bruker de med næringslivet, lokalt næringsliv eller arbeidsliv, og viser hvilke muligheter som finnes der. Bruk relevante og virkelighetsnære oppgaver, det nevnte jeg litt også fra Microsoft-undersøkelsen. Og noe som vi jobber veldig mye med, ikke fokusere på at elevene tar kjønnsutradisjonelle valg. Vi må fokusere på mulighetene. Alt for mange, dessverre, mener vi fokuserer på at ja, nå tar vi et kjønnsutradisjonelt valg, det er bra. Jeg vet ikke om det er på en måte det som gjør at de velger det. De må se hva som faktisk er interessant der, og hvorfor de har lyst til å begynne der. De må se noe som tiltrekker, noe som gjør at de har lyst til å begynne der. Det var våre erfaringer, om det er det jeg skal si. Takk. Tusen takk. Jeg tror du har virkelig et poeng, at det vi er liksom gårsdagens, vi som sier så flott at du tar et kjønns, eller et utradisjonelt valg. For det er ikke egentlig det ungdommen har lyst til å være. Så det, og jeg ble også veldig inspirert av at dette er selvfølgelig et arbeid som kan brukes på andre fag, og særlig kanskje der vi vil ha gutta inn. Så tusen takk for det til dere begge. Nå er det en pause, men bare liksom for at dere ikke skal forsvinne. Det er to utrolig spennende bolker igjen etter pausen. Først så skal vi høre noe om det nye arbeidslivet og måten vi organiserer det på. Betyr det en endring for likestilling? Og til slutt så skal jeg utfordre partene i arbeidslivet til å fortelle hvordan de kan bidra for å legge til rette for et annet arbeidsliv i forhold til kjønnsfordelingen. Så nå er det pause til kvart på, veldig kort. Det bare rekker ut og ordner opp litt, og så må du være tilbake igjen her til kvart.